Hei, velkommen til neste episode. Nå skal vi da trene igjen. Treff Martin snart. Ser jeg har med en del kamerautstyr. Ja, tror det blir bra. Så dette her er en av spottene for i dag. For se om det bare blir den her, eller om det kanskje blir en til. Og så også litt rail som er gjemt her bak i skyggen. Skal vi se om jeg skal klare å komme oss over den. Med sekk. Ok, her kommer Martin. Søren har begynt å regne. Hva gjør oss da? Trene parkour. Parkour! Det har jeg sagt, jeg skal. Det var en tredje Så det var den første utfordringen som vi har øvd på en stund, og så fikk vi den til. Det samme har jeg gjort den samme. Ja, ok, du har gjort den samme. Ok, ja. Ok, det her er en annen som jeg også har øvd litt grann på. Nå regner det såpass masse at jeg har i hvert fall litt under tak her. Men det er et eller annet som bråker noe forferdelig. Jeg skal prøve å se hva det er. Jeg vet ikke om jeg ser det. Non più drai farfalloni amoroso, notte giorno di torno girano, delle belle turbando a riposo.